Hei. Velkommen til Dagsnytt. Så skal du gjenprøve våre en god sending. Nå skal vi ta oss og få et lite besøk. Jo, mannen uten ljåen. Velkommen, mannen uten ljåen. Jo, takk for meget, takk for meget. Hvorfor har du ikke ljå? Jo, det skal jeg få si deg. Det var fordi at faren min, mannen med ljåen, altså, han har den ljåen. Så det er han som har den jobben, så du skjønner sikkert. Så du vil arve jobben etter han? Ja, det vil si at når han dør, så arver jeg jobben og ljåen. Men han kan jo ikke dø, for han er død. Jeg er ikke død. Ja. Men jeg skal fortelle deg om en gammel historie, hvordan jeg døde. Det er noe jevnt over en slags arvejobb. Jo, det er det. Skal jeg få inn i kamera eller til deg? Da. I kamera. Ikke sitt foran meg. Jeg gjør ikke det. De skal se meg, Ikke ikke deg. Ja, det Sett deg litt inn nå. Hei, du ikke se sånn. De skal se meg. Ja, ok. Ja, det skjønte for veldig lenge siden. Du? Slippa. Det kan være de ikke ser. Det sårer deg. Det er viktig at de ser meg, og det er ikke så viktig. Det Du er bare Det sårer deg. Jeg vet det sårer deg. Ja, skal du ikke være for sikker på det, du. Neida, jeg vet det, for jeg er mann med ljåen. Jeg kan drepe deg når som helst. Uten ljåen, mener du vel? Ja, og uten Og jeg er ljåen. mannen med det røde håret. Jeg kan be pappa ta deg og snu til glasset hvis du dør. Men vet du det? Historien min kjente for lenge siden. Faren min var en bonde. Men han ble drept av en mann med ljåen. Det var første mann med ljåen. Men etter at han ble drept, så ble han mann med ljåen. For han hadde en ljå i garasjen sin. Det forklarer at han ble mann med ljåen. Det var min livshistorie. Og så sikkert ja. Du forstår resten sikkert. Og ja. Ja. Nå har jeg fortalt livshistorien min. Da må du jevnt over en lang historie. Jeg har faktisk 3 familietrær. Vil du skjønne hva jeg mener? Da er du jevnt over mye. De fleste har nå bare ett. Ja, men det er fordi at pappa tar livet av det før det, sant? Men mange Du kan jo se det av når du snakker. Det er ikke meg du skal snakke til, det er deg. Men, ja. Og ikke skjul meg. De skal se meg. De Vi skal vet. ta en stemning etterpå og sjekke om alle sårer deg. Så hvis du tror at Jevnt over urettferdig. Hvis du tror at dere ikke ser han, Du kan jo bare tro deg med å drepe deg. ja, hvis Du dere er jo mer overmektig. Nei, det er pappa. Nei, det innrømmer jeg ikke. Ja, For da er du ikke. For jeg kan se hele verden, og verden kan se meg. Men jeg kan bare ta livet av dem. Pappa kan da, men jeg har jo ikke gjort. Jeg kan jo vise meg, så de kan se meg. Neida. Det er noe viktigere. Utseendet er viktigere enn å drepe. Men tusen takk for besøket. Nei, du skal si det. Jeg venter litt. Takk for at du kom. Det var hyggelig. Vær så god. Au. Jeg tar livet av deg nå. Nei, det gjør du ikke. Jeg ringer far din. Nei, jeg kan ikke. Men nå skal jeg gå. Jeg ringer far din og sier du mobber meg. Jeg stikker fra. Nei, faen, det var feil vei. Ok, jeg stikker fra. 10 minutter.